cannabisbrukerne blir dumme. Nå blir det mye dummere å bruke alkohol. Men når det sagt da, så det ikke sånn at hun sitter ikke her som en rusperson som går rundt og ruser seg og får kognitiv dysfunksjon. Hvis du 15 år, og alle andre tar avstand fra deg fordi du velger å leve på en annen måte enn å drikke og ikke oppføre deg hver helg, går ut og røyker, og du fyker rundt, har du en bønne, har du en bønne, har du penger, har du en bønne, har du en penger, og røyker disse illegale, fæle greiene som på gata på grunn av det forferdelige forbudet, da kan du få en kognitiv dysfunksjon. Men å sitte og få i seg milde medisinske varianter av dette her, gjør at man får et godt liv, og når man fri for smerte og forstyrrelse og sånn, så blir man klokere og kan ta gode valg i livet. Da har man mye bedre. I og med at Aril gjentar sitt argument